Da du hjertelig velkommen til denne kveldens sending av Studio Direkte her på TV Visjon Norge. Ja, men da har jeg gleden av å ønske hjertelig velkommen til kveldens første gjest. Hjertelig velkommen til deg, Hans Petter Martinsen. Takk for det. Også kalt for HP. Ja. Ja, det er en glede å ha deg tilbake her i studio, får jeg si, HP. Mm. Og det er jo sånn da at du, ja, du har et veldig, en sterk historie om hvordan du møtte Herren, og hvordan du har erfart livet med han. Og det er det som vi ønsker å snakke litt om i kveld. Og da er det jo sånn at vi sier at vi vil ikke snakke så mye om det gamle livet. Nei, nei. men det var nå en gang sånn at du var kjent som på å si Oslos kanskje tøffeste torpedo. Og ja, hva var dette her, det å være en torpedo? Du får fortelle hva det går ut på. Det er så mangt. Men det handler jo om å kreve penger for noen som skylder penger, da. Mm. Det er det handler om. Ja. Ja da, jeg tror nok kanskje... Jeg liker ordet pengeinnkrever bedre, ja. Ja vel. Og det er jo det dere driver med her også. Ikke akkurat dere krever ikke inn, men dere skal ha inn kronene. Da. Ja, ja, det er liksom det ja da, vi håper at vi får litt assistanse av deg i kveld da, med det. Ok. Ja, ja. Nei da, her er vi opptatt av å lage på å si, gode og innholdsrike programmer i første rekke da, for kristenfolket. Ja, men det var sånn at vel, altså det, forut for det at du ble en torpedo da, så ja, du kom jo bort i dette med rus. Ja, og det ødela jo mitt liv fullstendig. Narkotika har jo bare én hensikt. Og det er å ødelegge mennesket. Alle har vi sett en narkoman. Ja. Og du ser hvor ødelagt skapelsesverket det er. Er det en ting Satan bruker for å ødelegge det Gud har skapt, så er det narkotika. Mm. Og det er det han ødelegger menneskets fortest med, det med narkotika. Mm. Samtidig som man er i livet, i kroppen sin, så ødelegges man fra innsiden. Og til slutt så vises det jo veldig godt på utsiden. Ja. Og så er det så veldig besnærende fordi at det holdt på å si kjennes godt ut, det smaker søtt på å si i starten. Mm. Ja. Narkotika er jo godt å begynne med, for at det går jo opp i nytelsesenter som utløser dopamin. Og det er der også det viruset setter seg, som jeg snakker om da. Og det er der det tar kontrollen over livet ditt. Så vi inntar en gift som da har til en hensikt. Først viser det oss at vi kan ha det godt. Men det er jo bare vi selv som har det godt. Vi sitter i vår egen boble. Mm. Og etterpå så ødelegger det oss totalt. Og det var jeg blitt. Jeg har blitt en totalt ødelagt menneske. Jeg kunne ikke snakke. Jeg bare grynte av stønna og hadde flere sykdommer og det som følger med seg som å bli narkoman. Ja. Men hvordan kunne det skje? Du var jo egentlig en proff idrettsmann. Vi kan ta mange valg i våre liv som vi kan reversere og gjøre om. Men jeg mener at den dagen du tar narkotika, så går du over en strek, for du vet ikke veien videre, og det er det jeg underviser om på skolen om. Mm. Du vet ikke veien videre, og det er det jeg prøver å forklare dem. Hadde noen forklart meg hva som skjer når man tar narkotika, så hadde jeg aldri prøvd det. Jeg hadde bare hørt at det var farlig, og det kanskje du har hørt. Mm. Ja, ja. Ja. Men hvis du ikke forklarer hva farlig er, så er det ikke farlig. Mm. Farlig er ikke farlig hvis du ikke forklarer hva farlig er, og det er det jeg gjør. Mm. Så hadde jeg visst hvilken vei var fra A til Å, hva det bringte livet mitt ut i, og hvordan det ødela alt rundt meg, alt det jeg hadde bygd opp, familien min og alt det som jeg hadde den gangen. Det ble ødelagt, ja, på grunn av at jeg begynte med et feil valg. Mm. Vi kan ta mange valg i våre liv som vi kan reversere, men jeg vil oppfordre noen til å aldri prøve narkotika. Mm. Det er det farligste du kan gjøre i ditt liv. Ja, så det håper vi at de av, spesielt av de unge da, som ser på, at de virkelig legger seg på sinnet, det som du sier her. Men det er ikke bare de unge. I dag så begynner mange med narkotika i 40-50-årsalderen, og det visste du kanskje ikke. Nei. For de er på fest, la meg 16-17-åringer. I dag er det ikke noe aldersforskjell å være på fest. Ja. Så når ungdommen, der er det alkohol i dag,
Der er det også narkotika. Mm. Og da kan de som er eldre, de prøver det. Og de klarer å skjule det, for de har jo en stabil økonomi i ryggen og alt. Og de er faktisk de farligste som blir narkomaner i dag. Det er dem i 40-50-årsalderen, for de har økonomi, og de sprer dette fortere. Ja, men du var altså også en idrettsmann forut for det at du kom bort i rusen da, og på å si, var ikke det tilfredsstillende nok i seg selv? Du var jo norsk mester i boksing, var du ikke det? Ja. Og nordisk mester. Jeg hadde kongepokal, hadde en utmerkelse du kan få som amatør. Ja. Vært med EM og VM og... Mm. Men når du slutter da med idrett på så høyt nivå, så blir det en tomrom etter deg. Ja vel. Mm. Og da fant jeg noe som fylte det tomrommet liksom. Mm. Først gikk jeg på helsestudiet, og så putte jeg i meg steroider. Alt begynner i det små og uskyldige. Mm. Og det er sånn vi alle mennesker gjør. Altså, ja. Det største feil en narkoman gjør, han tror at han skal kunne kontrollere det. Mm. Og så tror han at det er like lett å slutte som å begynne, og det er der alle tar feil. Ja, vel. Mm. Men så du vil ikke skylde noe spesielt på barndom eller ungdom, liksom, at du kom bort i det? Nei, det blir litt feil. For at jeg var jo 30 år når jeg prøvde det, og det sett narkomaner nesten hver dag, for jeg bodde i Oslo i 32 år. Mm. Jeg kom jo fra Hammerfest, men det blir litt feil å skylde på noen. Mm. Men jeg visste ikke hva det gjorde med meg. Mm. Jeg trodde at jeg kunne slutte når det passet meg. Når det begynner å bli tungt og vanskelig, da tror man at man kan slutte. Og det er da det ikke går an til å slutte. Ja, og det er den fella alle går i. Mm. Ja, men så skjedde det altså noe i ditt liv da, som totalt kom til å forandre din livskurs. Fortell oss hva som skjedde. Jeg har jo trodd på Jesus siden jeg var 5-6 år. Ja, vel. Og det jeg trodde på var at han kunne hjelpe, at Jesus kunne hjelpe oss og kunne gi oss kjærlighet. Det trodde jeg på. Ja, vel. Og det jeg har fulgt med, så lærte jeg en bønn som heter Fader vår. Ja, du gikk på søndagsskolen også, var det sånn? Ja. Så jeg hadde jo lært en bønn som heter Fader vår. Den har fulgt meg hele tiden. Også når jeg ble så destruktiv og kriminell som jeg, så har jeg alltid bedt Fader vår hver kveld. Ja, vel. Og jeg vokste jo opp i denne verden og tok et langt steg bort fra Jesus. Mm. Men han forlot ikke meg. Nei. For jeg fornekter han ikke. Her står det jo i andre time, er det 2:12, eller? Den som fornekter meg skal jeg fornekte. Så jeg aldri fornekter han. Nei. Men jeg bare tok et langt steg ut i denne verden og gjorde sånn som alle andre. Mm. Og fikk konsekvenser av det. Og så, det som har berget livet mitt når jeg har vært død, holdt jeg på å si, et par ganger som legen kunne ha sett det, men det er jo mange ganger flere enn det. Mm. Så må Gud holde sitt ord, for at der ber du om tilgivelse når du leser Fader vår. Ja. Så det er de to grunnene som gjør sånn at jeg er i liv i dag. Mm. Og da når jeg var så destruktiv og ødelagt, så kom det en stemme inn i meg. Det var etter en jul jeg hadde brukt opp alle reseptene. For i Norge er det fint å være narkoman. Du får absolutt de stoffene du vil på resept. Bare at de er kjemisk fremstilt. Og de er faktisk mye verre å slutte med. Ja. Så etter en jul så hadde jeg brukt opp alt. Og da kom det en stemme inn i hodet mitt som sa, du skal lese det nye testamentet. Og det synes jeg var den dummeste stemmen som jeg fantes, for jeg var så syk og dårlig, jeg hadde ikke sovet på mange dager. Og jeg bare lå der i min eget spy og dritt. Ja. Men det stemmen ga seg ikke. Og til slutt så gjorde jeg jo det, for når vi ikke har noen andre hjelpemidler, når du er så dårlig å sove, og jeg har smertefullt, og jeg krabber bort i nattbordskuffen, og der fant jeg det nye testamentet. Ja, og fra den dagen så skjedde det noe med meg. Jeg holdt det opp i 20 minutter. Og så tenkte jeg, jeg fikk sove i 20 minutter, så hva er det som fikk meg til å sove? Jo, det var den boka her, det nye testamentet. Så da fortsatte jeg å finne ut av det som står her. Og det viste seg at den Guds ord klarte det som ingen leger, psykologer, fengsel, makt eller myndighet klarte. Det klarte Guds ord. Og det er der vi er i dag. Jeg dykket denne boka her og sett hvor mye enormt jeg har arvet. For dette er et testament, det er noe jeg har arvet. Ja. Men det var jo faktisk sånn at det var noen som prøvde å ta livet ditt, og du døde vel nesten også? Ja, det står jo i den ene boka, Guds kjærlighet, her. Da var det en som, første gang jeg kom inn, jeg har ikke brukt leger eller gått inn til noe sykehus, men denne gang måtte jeg det. For jeg våkna opp hjemme etter 2 dager, som hadde vært i rus og kanskje lengre, så jeg at hele badet mitt var fullt av blod. Og det viste seg at det var mitt eget blod. Så jeg ringte her i halssøster som var hjelpepleier, og sa du må komme deg til sykehuset.
Og så dro jeg til sykehuset da, på kvelden med taxi. Da. Tok med meg toalettmappa og tenkte ja, jeg blir kanskje der en stund. Og når de kom inn, så tok de en del prøver med blodtrykk og alt, og så la de meg bare i en seng. Til dagen etterpå. Og når legen kom og så på prøvene, så sier han til meg, han her er jo ikke i livet, han burde jo ligge ned i likkjelleren. Og da husker jeg at jeg løftet opp armen, og da skvatt han og fort tilbake. Hva? Hvordan kan det være liv i ham? Vi prøver å gi ham blod. For da hadde ikke kroppen min nok blod til at hjertet mitt skulle slå. Og da var det rett og slett en som hadde brukt kniv på deg? Ja, jeg vil ikke si hva det var som var, hva det gjorde som at det... Men jeg hadde i hvert fall... Men det kommer til han som skjermer opp her etterpå. Så det er bare to ting jeg vil ha med på denne historien her. Når han legen skjønte at jeg hadde overlevd, så sjekket han alle legevitenskapsbøker for å finne ut hvorfor jeg levde. Og han fant ikke ut hvorfor jeg levde. Så han ga meg, han sa, du må være et mirakel. Og så kommer vi til den andre gangen som en lege inn i bildet. Jeg får kappa over hovedpulsåret her med kniv. Ja, det var det. Ja. Og da dør du etter 1-2 minutter. Og dette skjedde nede i Oslo. Så jeg dro til legen etter en halvtime når jeg hadde blødd ut hele Karl Johan. Og da sier han legen at du må ha englevakt for at du lever. Og da er vi tilbake til den boka her. Det er bare denne boka det står om englevakt. Og det er bare denne boka det står om mirakler. Ja. Og Gud har ikke sluttet å gjøre mirakler, og han har ikke sluttet å sende engler med oss. For han har sagt, jeg skal sende engler for å passe på dere. Mm. Så det er grunnen til at jeg sitter her i stolen med deg. Ja. Det er for at denne boka her holder mål. Mm. Og det er den vi skal snakke litt mer om etter hvert, regner jeg med. Ja. For denne boka her er det Jesus som har skrevet. Ja. Ja. Men da går vi videre her fra studio, og jeg sitter her og samtaler med HP. Da hans fulle navn, Hans Petter Martinsen, som altså har en veldig sterk historie om hvordan han ble frelst. Fra å være en av Oslos mest frykta torpedoer til å bli en Jesu Kristi stridsmann. Ja, Hans Petter, det var tydelig at Herren, han vil jo ha tak i alle, og han var ute etter deg også, og så han visste jo hvordan han skulle klare å hukke tak i deg og få deg i tale. Og hva var det som skjedde? Jo, når jeg hadde lest det nye testamentet, så ble jeg jo fri fra narkotika og fikk et nytt syn på livet. Jeg hadde lyst til å begynne å leve igjen, for jeg hadde lyst til å ta livet mitt mange ganger. Da. Jeg har prøvd det også. Men Gud har jo holdt sin hånd over mitt liv. Så skjønte jeg jo at det var en kraft som prøvde å liksom få meg videre. Da. Men jeg strittet alltid imot, for jeg tenkte... Fordi om jeg hadde lest i det nye testamentet og blitt fri, så tenkte jeg at jeg var ikke verdifull nok for Gud. For jeg hadde jo gjort så mye galt, tenkte jeg. Men det står jo i 1 Tim 1:15 at Jesus Kristus kom inn i verden for å frelse syndere. Og blant den er jeg den største, sa Paulus. Ja. Men det var kun han sier, for det er han som har skrevet det. Men jeg tror jo at Gud har frelst mange større syndere enn Paulus etter det. Så til slutt så kom Jesus da inn i speilet der jeg sto og trente. Og der så jeg han. Og det strålte opp, og jeg kjente en enorm følelse som er mye sterkere enn noen narkotisk følelse jeg kjente. Ja vel, sier du det. Og fra den dagen så kunne jeg ikke stjæle, lyge og leve i hor og disse tingene som jeg var vant til å gjøre. Så da ble jeg forvandlet, og da ble jeg forvandlet i et nytt, det som heter å bli en ny skapning. En ny skapning, født av Gud. Og så har jeg begynt å lære meg å studere hva det vil si å være født av Gud. Det er jo ekstremt. Ja, bare før du går videre inn på det, husk at du tror du fortalte i en sammenheng at du drev og naska litt også i butikker. Ikke litt. Nei, det har lugget til meg siden fra jeg vokste opp, for faren min var jo alkoholiker og vi kunne jo aldri kjøpe noe. Og vi var utrolig fattige. Norge har vært et fattig land. Det er jo ikke mange ungdommer som skjønner det. Nei. Så tidlig på 60-tallet så fantes det jo ikke noe... Ja, de trygdeordningene man har nå. Så jeg husker mora mi ville ikke gå på fattigkassa. Så hun er jo også en av grunnene til at hun har holdt liv i meg da. Så hun har jobbet og slitt hele sitt liv. Men skulle jeg ha noe, så begynte jeg å stjæle på butikker. Og det har jeg gjort hele tiden da. Og det, også når jeg ble kriminell og voksen. Ja, men. Så jeg så stjal og så sekursvaktene så på, men de tørte jo ikke å stoppe meg, for jeg var blitt så voldelig og åndsbelagt at det var helt forferdelig. Men det ble det helt slutt på når du... den dagen Jesus var inne i meg, så plutselig hadde jeg fått følelser igjen. Jeg var jo redd for hun som satt i kassa.
når jeg hadde tatt noe, og så det bare sa fra hjertet mitt, du stjeler ikke mer. Og jeg prøvde liksom å dytte mot vogna, for jeg hadde bare lagt brød og melk ned i vogna, så hadde jeg begynt å stjele de dyre tingene. Jeg hadde sånn svær jakke med lomme som jeg stjal i. Så det var det første som bare skjedde. Og når man da lyder litt sitt hjerte, det der alt har med det nye livet å gjøre. Ja, du blir en ny skapning, da betoner du her. Og, ja, du merker det virkelig. At, ja, du kjenner når du blir født på ny. For det står jo i Efesene 4:20, den oversettelsen her, at den som har lært Jesus Kristus å kjenne, han har fått en annen atferd, en annen livsstil. Altså lært han å kjenne. Så det er jo derfor som jeg snakket om det der nye flyttebyrået som jeg hadde startet. Ja, hva var det flyttebyrået gikk ut på? Nei, jeg har jo reist rundt nå i Norge siden 2003. Og jeg har besøkt mange menigheter, mange kristne. Og mange folk, de har ikke noe skikkelig fundament. De har ikke noe skikkelig tro som er bygd på Jesus Kristus sin grunnvoll. Det varierer fra dag til dag og etter hva som kommer inn i deres liv. Ja. Så jeg skjønte at når man leser det gamle testamentet, så skikker man seg lik de gamle jødene. Man går direkte til Gud. Man har ikke tatt med mellommannen som er i den nye pakt. For nå har jo vi vår mellommann å gå til. Så da hopper man frem og tilbake over korset. Bok, liksom. Og tenkte jeg, hva er grunnen til at man ikke har et sånn fundament, og at det ikke er kraft i deres liv? Jo, det er for at de har Jesus i hodet og i himmelen, de fleste. Så tenkte jeg, og da har jo Gud lært meg da, så sa han, start et flyttebyrå, sa han. Og bare på fleip så ringte jeg jo til Brunnesund og lurte på om jeg kunne få, ikke fleip da, men det er sånn jeg bruker at, jeg vil registrere det flyttebyrået som jeg har. Og det var ikke mulig å få gjort det i Brønnøysund, for når han fikk vite hva jeg skulle flytte. Ja, for du fortalte hva du skulle flytte. Jeg skulle flytte Jesus fra hodet og himmelen og inn i hjertet på folk. Og det kan vi gjøre her i dag i en bønn etterpå. Ja. For mange som sitter og ikke har et fundament i Kristus, som har en trygghet, de har som regel Jesus i hodet ved sitt intellekt og teologi og i himmelen. Men Jesus, det står jo uttrykkelig, ingen må dra opp til himmelen for å hente Kristus ned, eller i agen og dra opp. Nei, ordet er det nær i din munn og ditt hjerte. Og ordet er jo Jesus. Ja, men jeg sitter her da og samtaler med Hans-Petter Martinsen, for veldig mange kjent som HP, og han har altså da en veldig sterk frelseshistorie. Så på å si Gud, han vil jo ha tak i alle, han kaller på alle mennesker, men det er klart at en mann som HP med hans historie, det var på å si det var viktig for Satan og på å si holde han i sitt grep. Men Jesus er den sterkeste, og vi bare priser Herren for at han på å si tok innersvingen på deg, HP. Og det vet jeg at det er du som er aller mest takknemlig for. Ja, jeg nevnte så vidt disse bøkene dine. Du skal få si et par ord selv om de. Den første boka di, det er altså denne Guds kjærlighet versus HPs. Så ja, hva er det som er spesielt med Guds kjærlighet da, i forhold til på å si, vår menneskelige kjærlighet? Det er at den kan jo tilgi alt. Absolutt alt. Det er jo det jeg prøvde i denne boka. Og at den kan snu det andre kinnet til om. Og det er en kjærlighet som faktisk gjør sånn at hat forsvinner også. For jeg hatet jo far min på grunn av hele oppveksten. Og jeg hatet han hele livet mitt. Men når Jesus kom tilbake inn i livet mitt som voksen, så skjedde det noe. Jeg kunne slippe det. Og så kunne jeg plutselig elske en jeg hatet. Det er overnaturlig det. Det er spesielt. Og det var det første som skjedde med meg når jeg opplevde Guds kjærlighet kom tilbake. At jeg kunne elske en. Og at jeg kunne til og med elske min far som jeg hadde sikkert prøvd å slå ihjel når jeg var 16 år. Ja. Og det er jo dette med nåden da, som du egentlig berører. Nådens budskap. At det er det at selv om vi ikke har fortjent på å si å bli tilgitt og få Guds omsorg, så ser Gud til oss allikevel. Du vet, loven og bokstaven som Moses kommer, den slår ihjel.
Og ingen kan bli frelst på grunn av den, står det. Så Jesus kom med nåden og kjærligheten. Ja. Og det er jo der vi må gå og søke. Mm. Og da må vi søke vårt hjerte, for det er jo der han sitter. Ja. Så da, det her får folk liksom høre på å si hvordan du møtte Herren i første rekke. Det er en liten historie om mitt gamle liv til å begynne med. Men så er det da når vi kommer inn i Guds kjærlighet, som er helt forskjellig fra den kjærligheten vi er født med. En kjærlighet som kan tilgi og begynne å elske der hatet råder. Det er jo ganske spesielt. Ja. Og det er jo det som har med frelse å gjøre. Jeg er jo veldig interessert i frelsen mens vi er på jorda her. Før vi drar til paradis. Og det er jo det som er så mektig hva Jesus har gjort. Frelse er nesten ikke bare frelse. Det er så enormt for hjelp og hva vi trenger her mens vi er på jorda. Og så ser jeg at her i dette bildet så har du da et kors, lite kors hengende i øret. Du har ikke det på deg i kveld akkurat. Men det er liksom dette med korset da, korsets budskap. Korset er jo der Gud snudde alt på hodet og lagde alt nytt. Ja. Så jeg håper at det blir sånn som den første menigheten når de kom sammen og de sa, se hvor de elsker hverandre. Vi kristne trenger nok å elske, begynne å elske hverandre på den måten. Mm. For at jo da folket sa, se hvor de elsker hverandre, og de satte dem høyt, for det følte under og tegn og mirakel med. Mm. Og det var jo det som var en av de fire hovedoppgavene her i Visjon Norge, at man skal bli forkjenne under og tegn og mirakel og bli helbredet. Ja. Mm. Og det tror jeg er viktig, og det klarer bare Guds kjærlighet. Ja. Ja, og så den neste boka som du kom med, den har titelen Klonet med Gud. Ja. Det er jo en litt spesiell kristen boktitel da, og hva vil du si gjennom denne boka? Ja, den må jeg selv først og fremst lese i nå, det er jo ikke jeg som har skrevet den. Det er jo skrevet inspirert av den hellige ånden, og så jeg kommer til side 50 eller 60 og sier, wow, dette er jo fantastisk. Så merker jeg at jeg har ikke kommet dit enda. Den er fullspekket med åpenbaringer, den er det. Ja. Det er som hvis du går på en restaurant og bestiller en biff, da vet du at du får en biff på 200 gram. Men hvis kellneren da kommer med en biff på 10 kilo, så vet du at den klarer ikke du å spise den kvelden. Mm. Sånn er den boka. Så det handler om hvor nært Gud er flyttet oss da. Ja. Den tar utgangspunkt i Romerne 8:29. Og der står det? At det man har forutbestemt å bli likt annet med sin sønns bilde, det man har kalt, og det er oss alle. Slik at Jesus skulle være den førstefødte blant mange brødre. Mm. Så den der boka handler om å bli lik Gud. Så det som du får frem her er dette med hvem vi er i Kristus, og den autoritet, kraft og makt som vi har fått, fordi han har... Han bor i oss, han har flyttet inn i oss. Det er den kraften vi må hente hver gang vi føler oss nedtrykt eller mangler kjærlighet. Så står det at ingen kan skille oss fra Guds kjærlighet heller. Ja. Så det handler om hvilken muligheter vi har i Kristus, så langt som jeg har fått sett. Og hver dag så ser jeg mer, for jeg dykker i mitt testament hver dag for å finne mer. Ja. Og her er stadig mer. Og så har du, vi får si det at hver av disse tykke bøkene, de koster 198 kroner, altså den Guds kjærlighet versus HPS, og den andre her, Klonet med Gud. Men så har du også en tredje bok, et hefte, som heter Disipler. Ja. Ja, det er jo en veldig grei og klar titel. Ja, men jeg var dum som lagde den titelen der, for den er så kjedelig. Men når jeg så budskapet i den, for jeg måtte lese det igjen når jeg fløy til Østland her i forrige uke, og da begynte jeg å lese inn i den, så sa jeg, wow, dette er jo fantastisk. Det handler om å gjøre våre misjonsbefalinger i hverdagen. Og jeg er sikker på at hvis alle hadde gjort det som står inne der, jeg sier ikke at jeg har løsningen på alt, men jeg har funnet løsningen på at hvis vi hadde gjort vår misjonsbefaling, så hadde Norge vært frelst i dag. Ja. Og det er evangeliet som er de gode nyhetene, det er de vi må få ut. Vi må ikke bli forskrekket av alt det som skjer rundt oss. Nei, vi skal ut og forkynne de gode nyhetene. Ja. Ja. Vi må ikke bli forskrekket og frykte når alt dette her skjer, for det er det Satan vil. Han vil at vi skal komme ut av fokus, så vi ikke forkynner evangeliet. Mm. Det er det han vil. Det er derfor han skriver alt dette her, det som skjer nå. Mm. Nei, jeg tar det helt med ro. Jeg frykter ikke noe, ingenting. For at Gud har sagt, frykt ikke når det, hvis det skal begynne å bli vanskelig. Neida. Og frykt har jo aldri Gud skapt. Du har også en utstrakt reisevirksomhet, at du er ute og forkynner. Mm.
Og ja, du var på Øygospel i sommer, var det sånn? Ja. Ja, hvordan var det? Jo, det var veldig, veldig bra. Det var hovedtale der, og jeg hadde tre møter. Og der fikk jeg lov å forkynne det helt enkle evangeliet. Og det budskapet på Øygospel heter frihet. Du vet, mange av oss kan være frelst, men vi er ikke fri. For vi blir bonde, og vi blir slaver av så mye av denne verden enda etter vi er fri. Og mange tror på Jesus, men når jeg spør hvor mange som stoler på ham, så er det ikke så mange som gjør det. Så det, for det står at den sønnen får satt fri, blir virkelig fri. Ja. Så det handler budskapet om der. Og det var da jeg brukte dette flyttebyrået som jeg snakket om. Ja, vel. Ja. Så da var det mest ungdom som var der? Ja, det var mest ungdom der. De to første møtene. Og så på søndagsmøtet var det familier og sånn. Og så var du også i Arendal, forstod jeg? Ja, i sommer var jeg bare en liten tur innom på Tromøya. Ja. Og da var jeg jo der. Da var jo Visjon Norge der, så jeg fikk jo fortelle vitnesbyrdet mitt der. Og så var jeg med traileren til han Jørn Strand på torget. Ja. Ja. Ja, og du opplevde at også der så var det på å si, mange som på å si, lyttet til budskapet. Folk lytter når de hører evangeliet om Jesus. Ja. Når de hører de gode nyheterne, så lytter man. Ja. Så det er det vi trenger å få ut. Ja. Ja, jeg snakker her med HP, som har en fortid som torpedopenge innkrever, men som altså ble herlig frelst på overnaturlig vis. Det er alltid overnaturlig når mennesker blir frelst. Og som altså da har skrevet disse tre bøkene som jeg nevnte, som du kan bare ringe inn og bestille her. 198 kroner for de to tykke bøkene, og for en tynne 98. Ja, HP, det har skjedd en del i ditt liv siden sist vi snakket sammen. Ja. Og jeg skjønner at du har blant annet stiftet familie. Ja, jeg gifta meg i en ny familie. Ja, jeg gifta meg og flyttet til Egersund. Ja? Ja. Hvorfor Egersund altså? Nei, det er jo for at hun jeg gifta meg bor der. Ja. Og hun vil ikke flytte til Østlandet, for hun har jo flere barn som bor på den siden av byen. Eller borte i Egersund. Så det var to som bor hjemme enda da. Så det var ikke greit. Ja, og da er jeg ganske sikker på at Herren hadde en finger med i spillet der også, når dere fant hverandre. Ja, det kan du si. Ja. Ja, ellers har vi vel ikke vært gift, da har vi jo begge to blitt enige om at hvis ikke Herren hadde vært med, så hadde, nok ikke vi vært gift i dag. Akkurat. Så han har hatt det er jo en ganske spennende historie, men den får vi ta en annen gang. Ja, ja, så hvem er det som altså er din utvalgte? Det er Olaug. Ja. Hun heter Olaug, ja. Det er en flott dame fra... Hun er jo egentlig fra Viksdalen. Langt opp for Førde. Sier du det, ja. Ja, det er jo på mine hjemtrakter nesten. Ja, ja. Det er der hun egentlig er oppvokst. Da. Hun var 16-17 år, så flyttet hun derfra. Ja, og dere står sammen i tjenesten da? Ja, vi ønsker jo det etter hvert. Så jeg håper at hun kan begynne å være med mer etter hvert. Hun har en del gaver fra Gud som jeg trenger i min tjeneste. Akkurat. Så vi trenger oss til sammen. Og det tror jeg også at når Gud putter to sammen, så er det jo for at det skal bli sterkere og tjenesten. Jeg trenger også henne for å komme videre på et høyere nivå. For en tar 1000, men to tar 10.000. Og så er det jo det at ekteskapet er jo at de skal bli ett. Og jeg tror at vi har en tjeneste sammen. Og, så hun kan begynne å være med og reise. Det håper jeg da. Men hun må jo... Ja, hun har et arbeid inntil videre, og så har hun forsørgelsesansvar for dem som bor hjemme enda. Så det er alt til sin tid, så jeg håper jo at det skal bli bra etter hvert, sånn at vi kan få reise sammen. For det er litt sånn kjedelig å reise ensomt. Ja, så kanskje neste gang så tar du henne med også her. Ja, det hadde vært artig, ja. Ja, du fungerer jo på å si delvis som evangelist. Jeg vet ikke hva som er liksom helt ditt sterkeste kall, men det er jo sånn at du får være med og se at mennesker kommer til Gud. Og jeg tenkte det at før du drar herfra nå, så om du vil lede oss i en frelsesbønn. Ja,
Det er kanskje noen som sitter og ser på som har litt sånn opp og ned liv med Gud. Og det er klart, vi møter jo motstand så lenge vi går med Gud, det gjør vi jo. Det å bli frelst, det er jo ikke at du blir tatt ut av denne verden. Det blir mange ganger vanskeligere når du blir frelst. Men Gud har sagt at han skal være med oss. Og så har han sagt at det blir kamp. Men han lovte å være med oss i enhver kamp. Og han har sagt at vi skal triumfere og seire i enhver kamp vi går. Yeah. Og så er det jo det at Gud snur alt om til det gode for den som elsker ham. Og alt handler jo med å tro. Så jeg kan jo ta den bønna som jeg tar med flyttebyrået mitt, som ikke er registrert i Brønnøysund. Mm. Så det kan vi jo ta sammen. Så hvis du, jeg kan jo lede, så er du med. Yeah. Ja. Og du som sitter og ser på, du kan jo, hvis du ikke har Jesus i hjertet ditt, for at når du er på søndagsskolen, så spør du alltid ungene, hvor er Jesus? Og de er fullstendig klare. Vi har Jesus i hjertet, det sier de med en gang. Mm. Men jeg skulle ønske at vi alle sammen kunne få gå til hjertet hver gang det ble problemer, og forstå at det er der Gud har flyttet inn, det er der hele treenigheten bor, vi er tempel for den hellige ånd, og det er der Gud styrer det nye livet fra, det er fra hjertet vårt. Mm. Så vi kan jo ta den der frelsesbønnen som vi har. Så hvis du som sitter og ser på noe og vil ha Jesus i hjertet ditt, og hvis du har hatt problemer med å finne ut hvor han er, så hvis du ber den bønnen her nå, så blir det sådd inn et frø inn i hjertet ditt, og der er det Gud setter sitt kontaktpunkt for deg. Og det frøet, det vokser kun ved at du tar til deg av Guds ord. For da vokser troen din. Troen kommer av det en hører, og det en hører er Guds ord, eller Kristi ord som det står. Mennesket lever ikke av brød alene, men hvert av Guds ord, står det. Så hvis du gjør det nå, så vil du få et fundament som vil begynne å vokse. For det å være en troende har med å vokse å gjøre. Vi vokser hver dag. Og målet mitt er at jeg skal vokse opp til han som er hodet Kristus. Jeg er ikke fremme med målet enda, men jeg vet at Bibelen sier at jeg kan vokse. Tro i kjærlighet kan jeg vokse opp til han som er hodet Kristus. Så vi kan jo prøve å be sammen nå. Da gjør vi det. For så at hver den som påkaller Herren Jesus skal bli frelst. Så da gjør vi det nå. Hvis du tror med ditt hjerte, så sier du det med din munn. Og når du har bedt den bønnen her, så går du og forteller noen at du har tatt imot Jesus. For da stadfester du det. Ja. Da ber vi. Himmelske Far. Himmelske Far. Du har sagt. Du har sagt. At hver den som påkaller ditt navn. At hver den som påkaller ditt navn. Skal bli frelst. Skal bli frelst. Derfor. Derfor. Flytter jeg nå Jesus. Flytter jeg nå Jesus. Fra hodet og himmelen. Fra hodet og himmelen. Inn i mitt hjerte. Inn i mitt hjerte. For jeg tror. For jeg tror. At Jesus Kristus. At Jesus Kristus. Sto opp fra de døde. Sto opp fra de døde. For at mine synder. For at mine synder. Skal bli meg tilgitt. Skal bli meg tilgitt. Nå er jeg tilgitt. Nå er jeg tilgitt. Jeg har tatt imot Jesus. Jeg har tatt imot Jesus. Som Herre. Som Herre. Og han skal få lov å være Herre i mitt liv. Og han skal få lov å være Herre i mitt liv. Jeg skal ikke regjere mer i dette livet. Jeg skal ikke regjere mer i dette livet. For nå er jeg født av Gud. For nå er jeg født av Gud. Og Gud er blitt min far. Og Gud er blitt min far. Han som har skapt himmel og jord. Han som har skapt himmel og jord. Har påtatt seg farsrollen min nå. Har påtatt seg farsrollen min nå. Og det tror jeg. Og det tror jeg. Og da er jeg et Guds barn. Og da er jeg et Guds barn. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. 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 Ja, og du som var med i den bønnen, du må bare da fortelle det til noen. Og ring også inn her og fortell det til oss. Og hjemme seg om. Og så har vi da en sånn frelsespakke som vi gjerne vil gi deg. Ja, og så må jeg også si på tampen her, før HP takker for seg, at han har en veldig bra hjemmeside. Og den hjemmesiden, det er www.hp-777.com. hp-777.com. Da vil jeg si hjertelig takk til deg, Hans Petter Martinsen. Takk for at jeg fikk komme. Ja, det var veldig fint at du kom og vitnet for oss her, og mange som er takknemlige for det der ute, og Guds velsignelse videre i din tjeneste. Takk for det. Ja, men da kan jeg ønske velkommen til den neste gjesten. Heartily welcome, Hermes Falcao. Thank you. It's good to be here. Ja, hjertelig velkommen til deg, Hermes Falcao.
Og han sier da at det er fint å være her. Noen har stiftet bekjennskap med Hermes tidligere, men vi skal nå få høre litt fra hans liv og tjeneste. Ja, it's good to have you back, Hermes. Det er fint å ha deg tilbake. Så ja, du har, hva tid kom du til Norge? When did you arrive to Norway now? Yeah, it's good to be back here in Norway. I love this country and I've been here lots of times. Ja, jeg har vært her mange ganger og det er herlig å være tilbake. It's my 11th trip to Norway. Og det er min 11. tur til Norge, sier han. So I arrived here on Saturday. Så jeg ankom på lørdag. Been doing some meetings. Og jeg har hatt noen møter. And preaching and the Lord's moving powerfully. Så jeg har fått preke og Gud han virker. Our last meetings tomorrow night. Og så har vi the last. Yeah. Ja, siste møte i morgen kveld. 7 p.m. Klokken 7. In Skedsmogata 12. I Skedsmogaten 12 i Oslo. So tomorrow night 7 p.m. Så da har du mulighet til å få med deg det møtet da med Hermes Falcao klokken 7 Skedsmogata 12. Yeah, we're going to have a Holy Ghost service there. Så det blir et skikkelig Helligånds møte, sier han. Ja, Hermes, now, hva har skjedd siden sist du var her? What has happened in your ministry since the last time you were here? Oh, lots of things are happening. I'm ja, really excited. Ja, det har skjedd veldig mye. The Lord is expanding, is growing, it's moving forward. Ja, det vokser, og Herren bare fører arbeidet som jeg står i fremover. You know, this year we were in the Philippines. Så dette året her så har vi vært da på besøk på Filippinene. And do a mission trip. Så vi hadde en misjonstur dit. And the Lord moved with so many extraordinary miracles. Og Herren, han var der og virket og gjorde til så mange ekstraordinære mirakler. And hundreds of souls were saved. Og hundretals mennesker ble frelst der. Lots of young people being baptized with the Holy Spirit. Og mange unge mennesker som ble døpt i den hellige ånd. And just an incredible move of God. Og ja, Gud beveger seg bare på en veldig sterk måte. Next month we're taking a team to Uruguay, South America. Og neste måned så skal vi ta med et team til Uruguay i Sør-Amerika. Where we'll be doing a tent revival for 2,000 people. Og der skal vi da ha teltmøter. Vi samler rundt en 10,000 mennesker der. And also doing an outreach with poor kids, 500 children. Og så vil vi også gjøre noe i forhold til fattige barn. How many? 500 children. Ja, og 500 barn som vi vil betjene der. Yeah, and also I released a book this summer. Og denne sommeren her så ga jeg også ut en bok. Og det er denne boken her som heter Manifesting Kingdom Power og manifestere Guds rikes kraft, altså at Guds rikes kraft blir gjort kjent og blir synlig. Yes. Ja, så, I didn't get what you said, but it's good. Ja, ja, ja. Så dette er din første bok. This is the first book you have written? No, not really. I've written books before. Nei, jeg har skrevet bøker før. But they were in Brazil, they were in Portuguese. Men det var da jeg var i Brasil, og de var på portugisisk. This was actually my first English book. Ja, dette her var min første bok da, på engelsk. Og den har undertitelen Discover Your Potential for the Supernatural. Altså oppdag ditt potensiale for det overnaturlige. Så vi spør Hermes, hva er det du ønsker å formidle gjennom denne boka? What do you want to speak to the people through this book? Well, this book was, you know, to inspire a generation to follow after the supernatural gospel. Ja, og det som jeg ønsker med denne boka, det er å inspirere en ny generasjon i det å følge det nye testamentet, følge Bibelen i det som har med det overnaturlige å gjøre. You know, the Bible says that the same spirit that rose Jesus from the dead. Du vet at Bibelen sier at det er den samme ånd som reiste Jesus opp
fra de døde, lives inside of us. Den lever I oss. So we got more power inside of us than what we realize. Sånn at vi har mer kraft I oss enn det som vi veldig ofte klar over. In this book, you know, I cover topics like why are miracles important in the preaching of the gospel? Og et av temaene som jeg dekker her, det spørsmålet, hvorfor det så viktig med mirakler, og hvorfor det så fremtredende I det nye testamentet? I talk about true prophetic power. Jeg snakker om ekte profetisk kraft. I talk about discerning the voice of God. Og jeg snakker om det å høre Guds stemme. Prophecy, det med profeti, and casting out demons, og det å sette fri fra åndsmakter, identity in Christ, identity in ja, Christ, det å ha sin identitet I Kristus. So it's basically a book that will stimulate your faith. Så det en bok som I hovedsak vil stimulere din tro. It will boost your faith. Som bare vil forsterke din tro. So that you'll know there's more available for you. Sånn at du vet at den tilgjengelig for deg. And there's plenty of stories there, real life stories. Og det mange også ekte livshistorier her. They are faith building. Som med og bygger din tro. If I have time to share some. Og ja, jeg vet ikke hvor mye tid jeg har til å dele. Ja, vi vil gjerne høre. Yes, we are eager to hear. Yes, got lots of stories there of miracles the Lord has done in the last years. Ja, det veldig mange mirakler som Herren har gjort de siste årene I hans tjeneste. Not only through me preaching, but also my parents. Ja, ikke bare I min tjeneste, men også mine foreldre I deres tjeneste. No, we got one testimony there from a little boy. Og det et vitnesbyrd her om en liten gutt. In Brazil. I Brasil. Several years ago. Det flere år siden. That the Lord raised him from the dead. At Herren reiste han opp fra de døde. In a hospital. På sykehuset. You know, my mom was ministering. Det min mor som gjorde tjeneste da. To several kids that had cancer and all kinds of problems. Ja, det flere barn der som hadde kreft og forskjellige sykdomsplager. And she got attached to this little boy. She got like really emotionally attached with this ja, little boy. Ja, og min mor ble veldig grepet av spesielt denne guttens historie. And the little boy, you know, was good friends with her, and he happened to die. Og så skjedde det da at denne lille gutten døde. So when my mom came there, så min mor kom der. The nurse told her, you know, the little boy that you love is dead now. Og denne sykepleieren da som sier at nei, den lille gutten som du elsker, den død nå. He has just passed away. Han har akkurat gått bort. Could you please go and comfort the parents? Kan du gå og trøste foreldrene? So the little boy had died already, had a death certificate being written. Ja, og dødsattesten hadde allerede blitt skrevet ut. And the parents were weeping, were crying. Og foreldrene de bare gråt og gråt. So my mom hugged them. Så min mor bare omfavnet dem. And I was comforting them. Og hun trøstet dem. And say, I'm sorry, you know, standing with them in that tough time. Og hun sa at ja, og jeg bare ønsker å vise min medlidenhet med dere. But the body of the little boy was still in the bed, the hospital bed. Men kroppen til den lille gutten, den lå fortsatt I sykesenga. So because my mom felt so attached to him that she went to touch his feet. Og fordi at min mor kjente seg så knyttet til denne gutten, så berørte hun hans føtter. And she touched his, she was like rubbing her hand on the foot and saying, I'm going to miss you a lot. Og hun liksom bare strøk på benet til gutten og sa at jeg kommer til å savne deg But veldig. But as she was rubbing his feet, Men mens hun da strøk han på foten, the power of God came on that boy. Så kom Guds kraft over den gutten. He got up. Han reiste seg opp. Opened his eyes. Han åpna øynene. And said, Mom, I'm hungry. Og sa, Mamma, jeg sulten. So the nurses came and said, What happened here? Så sykesøsterne bare kom og sa, Hva det som skjer her? It really messed up the whole hospital. It was a really, you know, a wonderful mess. Ja, you know? Og det ble liksom bare et herlig kaos på hele sykehuset. No, people got saved through the testimony. Og folk ble frelst gjennom det vitnesbyrdet. The little boy's family got saved. Og den lille guttens familie ble frelst. A wonderful, wonderful testimony because she was not even praying for the boy, she was just rubbing his feet. Så det var et herlig vitnesbyrd, og hun ba ikke egentlig skikkelig for denne gutten, men hun bare strøk han på benet. As a believer, you carry the power of resurrection within you.
Men som troende så bærer du denne oppstandelseskraften i deg. And there's more power in you than what you realize. Og det er mer kraft i deg enn det som du kanskje tenker over. So there are several stories of wonderful miracles, also, you know, praying for deaf people. Og det er mange mirakelhistorier her, blant annet at vi ber for noen som døve. I share a story there when I was in Brazil. Deler en historie da jeg var i Brasil. Couple years ago. For noen år siden. And the Lord gave me a word in a meeting. Og Herren ga meg et ord i et møte der. To call all the deaf people to the front. At jeg skulle kalle frem alle de døve, de som hørte dårlig og kom frem i, helt frem i møtet. And that all of them were going to be healed on that night. Og at alle ville bli helbredet den kvelden. And I was like, wow, that's really a tough one. Og ja, jeg tenkte det at, oi, hva har jeg gjort nå? It's like, Lord, you put me on the spot. Oh, Herre, du setter meg virkelig på prøve. But you know, that gift of faith came on me on that night. Men troens ånd kom, troens gave kom bare over meg der. And they brought 5 deaf people. Og de kom frem med 5 som var døve. Some of them were 100% deaf, others were partially deaf. Ja, noen var helt døve, og andre var delvis and døve. One by one were healed. Og en etter en så ble de helbredet. By the power of God. And I share some miracles from Europe too. I share some miracles that the Lord has done in Europe. Og jeg deler også noen mirakler som har skjedd i Europa. In Finland. I Finland. And in other countries. Og i andre land. And the Lord is moving. Herren, so you definitely want to get this book. Så det er veldig bra om du får tak i denne boka da, men den er altså på engelsk. It's in English, but we hope perhaps it can come also in Norwegian. That'd be great. Vi håper kanskje at den også kommer på norsk. Nå foreløpig så er den altså bare på engelsk. And I got some pictures there as well. Og jeg har også noen bilder da i denne denne boka. Yeah, good. Okay. Yeah, so you are really busy in your ministry for the Lord. Yes, and now we have a school that if you give me an opportunity to share a little bit about it as well. Yeah, so I see det at ja, du står virkelig på for Herren, og så nevner han det at han også har en skole, en bibel skole. Yeah, you live in Virginia. Yeah, Richmond, Virginia. Yeah, jeg bor i Richmond i Virginia, og der har han da en bibelskole. You have a Bible. Yes, school. We do have a Bible school now because you know it is our desire to train others. Ja, for vi har et ønske om å opplære andre. To do what we do. Til å gjøre akkurat det som vi gjør. You know, Jesus had the anointing of the Spirit of God. Jesus, han var salva med Guds ånd. And he called his disciples. Og han kalte sine disipler. And he transferred the knowledge and the experience to the disciples. Og han overførte sin kunnskap og sin erfaring til disiplene. So in that way he could be way more effective. Så på den måten så kunne han bli mye mer effektiv. Because the message and the power of God was spreading in a faster way. For på den måten så ble budskapet spredt ut mye, mye raskere. So the Lord put a vision in our hearts to do this Bible school. Så Herren ga oss en visjon om denne bibelskolen. Which we have available in Richmond. Som altså da oppe og går der i Richmond. But also online. Men man kan også være med på den bibelskolen på nettet. Our classes are videotaped. Og alle skoleklassene der, de har vi på tape. And people can log in and have their password and they can watch all the video classes. Og folk kan få et passord da, og så kan de følge med alle undervisningen som er der. We started 3 weeks ago. Og vi startet for 3 uker siden. But you can sign up at any time. Men du kan bare melde deg på der når det måtte passe. And I'm already receiving letters from students. Og jeg får brev fra studenter. From Finland. Fra Finland. From Colorado. Fra Colorado. From other states. Fra andre stater. We already have 5 different nations signed up for this school online. Og det er allerede 5 folk fra 5 land som da er med på denne her nettbaserte bibelskolen. Even pastors. Også pastorer. You can really tell God is moving when the pastors are signing up for this school. Ja, så da skjønner du at Gud han har noe på gjære når han enda sender pastorer dit. I'm just kidding, buddy. Ja, jeg bare tuller litt. But anyway, if you are interested, you can go to reviveexplosion.com and hit the button school.
Så da kan du altså gå inn på hjemmesiden, som er revivalexplosion.com. Revivalexplosion.com, og da får du vite alt du trenger å vite om den bibelskolen, og også da Hermes Falcaos arbeid. Yes. Jeg sitter og snakker da med Hermes Falcao, som er et herlig bekjentskap som vi har med både Hermes og også hans foreldre. Kommer altså opprinnelig da fra Brasil, men bor nå i Richmond i Virginia i USA, og har en bibelskole der. Yeah, you have this Bible school, but you also have a church. Yes, we do have a church. It's a new church. It's called Faith Connection. Yeah, vi har en menighet også der, som blir kalt for Faith Connection, som altså trosforbindelsen. So now we have the Bible school, church. Vi har bibelskole, vi har menighet. Traveling ministry. Og vi har en reisetjeneste. And TV ministry as well, because we have a TV show in Finland. Og så har vi også da noe TV arbeid som vi gjør i Finland. Yeah, you have a special contact in Finland, I think. Yeah, har en spesiell kontakt i Finland. We have a program running on TV7. You know, if you know TV7. Vi har et program som går på TV7 der i Finland. Yeah, and then we show like miracle clips. We show testimonies. Ja, vi viser videoer som da viser helbredelser som har skjedd. Interviews. Vi gjør intervjuer. No, like you're doing today. Ja, lignende som du gjør her i dag, sier han. So I'm like in your place, you know. Ja, så da har jeg programlederrollen. And then preaching as well. So we have a lot of different things going on in the program. Og vi også forkynner, så vi har mye som skjer. Ja, og så og så har du altså da denne kontakten med Norge, so you have this contact with Norway, and how is it to be in Norway when you think of all the other places you are traveling? Are people open? I love Norway. Norway is beautiful, really beautiful. Ja, jeg elsker virkelig Norge. Det er så vakkert her. And I'm not saying that just to please you, but it's real, it's for sure. Og jeg sier ikke det for å smigre dere, men and I've been to 21 countries. Ja, jeg har besøkt 21 land. And then Norway was one of my favorites, you know? Like, so beautiful, so Norge er en av mine favoritter. Det er så vakkert her. Love the people. Og jeg elsker folket som er her. Love the food. jeg er veldig glad i maten også. Yeah, so it's a wonderful place. Ja, and I believe God has great plans for Norway. Og I do, jeg I really tror do. At Herren han har store planer for Norge. Ja, så skal vi spørre han hvordan, hva skal vi si, beste måten å komme inn i en tjeneste med tegnunder og mirakler. What is the best way to come into a ministry with signs and wonders, miracles? Like you mean, how can you tap into that? Yeah, yeah. Hvordan kan du komme inn i det? I believe every child of God. Jeg tror at ethvert Guds barn has a potential for the supernatural. Har et potensial når det gjelder det overnaturlige. Now I'm not saying that everyone will be T.O. Osborne or you know do crusades. Ja, jeg sier ikke at enhver vil bli en T.L. Osborne og drive med korstog. But I believe every child of God can flow in the supernatural power of God. Men jeg tror at ethvert Guds barn kan flyte i de overnaturlige gavene. In whatever they do. I hva de enn gjør. No, let me share a testimony if I have time. Så la meg dele et vitnesbyrd. You know, before this 6 months Bible school, før denne 6 måneders bibelskolen, we've done short-term schools. Så har vi hatt, like 3 or 4 days. Så har vi hatt korttidsskole, bare av en 3-4 dagers varighet. Teaching believers how to pray for the sick. Og vi har undervist de troende i hvordan de skal be for de syke. How to flow with the Holy Spirit. Hvordan de kan flyte med den hellige ånd. And so a lot of people have been receiving impartation and knowledge. Så det er mange mennesker som har mottatt en overføring og en kunnskap på dette området. And they are seeing themselves activated. Og de har sett at de har blitt aktivert. Into flowing with the power of God. Til å flyte i dette med Guds kraft. You know, the Bible says these signs will accompany them that believe. Men Bibelen sier at disse tegn skal følge de som tror.
It doesn't say it will accompany the pastor. It says it will accompany them that believe. Og det står ikke at det skal følge pastorene, men nei, de som tror. In the United States, there was a young man. I USA så var det en ung mann. There was a new believer. Det var en ny troende. And then I had a conference on healing for 3 days. Så jeg hadde en helbredelseskonferanse på 3 dager der. And the whole purpose of the conference was to show people that they can pray for the sick. Og hele meningen med konferansen var å vise folk dette at de kunne be for de syke. So for 3 days I was teaching them and encouraged them to step out in faith and pray for people. Så jeg bare underviste de i 3 dager og oppmuntret de til å ta steget ut og begi seg inn i dette. You know, in that conference people got healed, people got set free. Og på konferansen så ble mennesker helbredet, mennesker ble satt fri. But then I left. Men så så reiste jeg. And his wife got sick. His wife got sick 1 week later. Ja, og så ble han som vi jobbet sammen med der, kona hans ble syk en uke etter at jeg reiste. She had kidney stones. Hun hadde da nyresten. And you know that's very painful. Og det veldig smertefullt. So she was agonizing in a lot of pain. Og hun vrei seg i smerter. And she said, please take me to the hospital. Og hun sa, vær så snill og bring meg til sykehus. I cannot bear this pain any longer. Jeg klarer ikke å holde ut disse smertene lenger. And that young man had been on the conference for 3 days. Og den unge mannen hadde altså vært på konferansen da i 3 dager. He said, wait a minute, honey. Og han sa, vent litt, kjære. Before I take you to the hospital. Før jeg tar deg til sykehuset. Let me pray for you. Så vil jeg be for deg. Because I remember the pastor taught. For jeg husker at pastoren han lærte that we have authority at vi har autoritet in the name of Jesus, i Jesu navn. And we can also pray for the sick. Og at også vi kan be for de syke. So she said, yes. Så hun sa, ja, greit. He put a worship song. Og han satte, they were at their house. Han satte på en tilbedelsesang. He lay hands on his wife. Og han la hendene på kona si. And he said, in the name of Jesus, han sa, i Jesu navn, I curse these stones. Så forbanner jeg disse nyrestenene. I curse this disease. Og jeg forbanner denne sykdommen. In Jesus' name. I Jesu navn. So what happened? Og det som skjedde. All the pain stopped. Alle smertene ble borte. And she expelled the stones. Og steinene kom bare ut. She was instantly healed. Så hun ble umiddelbart helbredet. And they took the kidney stones to the church on Sunday to testify. Og de tok med seg disse nyrestenene som hadde kommet ut til søndagsmøtet. For å gi vitnesbyrd om det now, som hadde skjedd. Talking about a brand new believer. He had been saved for a couple of months. Ja, og det snakker altså om en helt ny troende som bare hadde vært frelst en kort tid. But he received instruction. Men han fikk altså undervisning. An impartation from the Spirit. Og overføring ved den hellige ånd. That he could do the works of Jesus. At han kunne gjøre det samme som Jesus gjorde. Because when you understand your position. Så når du forstår hvilken stilling du har. You can understand your authority. Så kan du forstå din autoritet. So that's a little short testimony. Så dette her er bare et lite vitnesbyrd of what God can do om hva Gud kan gjøre when someone steps out in faith. Når noen tar steget ut i tro. You know, we have a student now in Richmond from Norway. Og vi har en student nå i Richmond som er fra Norge. He's living there. Han bor der. Right now. Akkurat nå. And he before the school he participated of a school he did in Finland. Og før denne skolen som han kom på nå, så tok han del i undervisningen som jeg hadde i Finland. He went to a mission trip in India. Og han var med på en misjonstur til India. And as he was preaching, og mens han forkynte, he said he saw the Lord use him in powerful ways he had never seen before. Så han at Herren brukte han på en mektig måte som han ikke hadde skjedd før. So I believe that God can use anyone. Så jeg tror at Gud kan bruke enhver. Who will step out in faith som vil ta steg ut i tro and believe his word. Og tro på Guds ord. Because faith is believing that God will do what he said he would do. For tro, det er å tro på at Gud vil gjøre det som han har sagt seg å gjøre. Ja, very good, very good. Ja, men da er vi takknemlige for at Hermes Falcao kom innom og besøkte oss også denne gangen, og så har han altså siden sist da skrevet denne boka Manifesting Kingdom Power, og han sier det at han har med, den er på engelsk altså, han sier han har med seg noen eksemplarer, så hvis du ringer inn nå, så har du mulighet for å skaffe den 150 kroner. Ja, veldig bra.
So thank you so much for visiting us, Hermes. It's my pleasure. Yeah. My pleasure. And we hope you will soon come back. And we just want to bless your ministry and all you are you're doing, the Bible school and all your work for the Lord. Praise God. Bless you, bless you all there in your home. Gud velsigne hver og en av dere der i hjemmene. Takk. Takk, sier han.